Jeg heter altså Erik Gustavsson. Jeg er regissør, og jeg har lavet en film som heter Telegrafisten. Den norske spillefilmen Telegrafisten har fått stor oppmerksomhet på Berlinfestivalen. Tyske aviser skriver at dersom denne filmen ikke havner på kinoer i Tyskland, må de tyske distributørene være gale. Her i Norge har filmen også tiltrukket seg stor oppmerksomhet. Veldig godt besøk og bare fornøyde kunder. Så se Telegrafisten du også. RTV traff regissør Erik Gustavsen og produsent Petter Borgli på en pressekonferanse før den norske kinopremieren. Her er del 2. Jeg tror det er ikke noen utpreget ungdomsfilm hvis man sier at ungdom er ungdom fra 12 til 17-18 år, men jeg håper at voksne mennesker 20 års alder enn oppover, uten å sette noen begrensninger, så... Men å ha fått 15 års grense, det synes vi er greit, egentlig. Ja, jeg har hatt en del visninger for ganske stort spekter av aldersgrupper, i forbindelse med sånne testvisninger og sånn, og fått veldig, faktisk veldig positiv respons helt ned til yngre seere. Men dette her er jo helt umulig å spå om før filmen får gå på kino. Og vi vil ikke si at det passer ikke for dere, folkens. Det er bare for de som er over 35. Altså, det ville være helt feil å gjøre. Den handler også om kjærlighet og om lidenskap og om sjalusi og om grådighet og listighet. Og den har liksom alle de... Det er en ukebladroman. En elevert ukebladroman. Vi håper det er en sterk forbedring veldig snart. Jeg tror at norsk film trenger en film som blir tatt imot av publikum og som folk gjerne vil gå og se. Og det har vi hatt fra tid til annen, har vi hatt det liksom sånne filmer. Og norsk film har hatt da en litt dårlig periode nå, over en par års tid. Fordi at norske filmer da, dette er jo flere ulike synspunkter på det. Altså, folk har forskjellige synspunkter på hvorfor. Men jeg tror det handler om hvilke prosjekter man har satset på, altså hvilke ting man har snakket om på lærhet. Folk vil jo ha noe for publikum i tale, på en måte. Altså, den norske filmen som har solgt mest, hvis det er bort fra Blokkerupa, som har gått om igjen over 40 ganger, så er det, jeg tror det er 17 millioner eller sånn, innspilte kroner, mens Danse med ulver og Crocodile og de gjorde 35 hver. Så det er klart at potensialet er mye større enn det vi får til, men... gjennomsnittlig norsk film blir sett av flere folk enn gjennomsnittlig utlandsk film. Så det er bare å snudde det, egentlig. Altså, mot at vi nærmer oss. Vi har mye større potensial enn det vi nå har nådd, så det er nok å gjøre. Vi må få folk ut på kino. Altså, det er en veldig, veldig viktig oppgave for norsk filmbransje å få hele norske filmpublikummet i tale og så forsøke å legge det bak oss som har vært en slags bilde av at norsk film ikke er liksom helt på høyden med utenlandsk film. Dessverre har det vært en del filmer som opp gjennom tidene som har bekreftet det inntrykket. Men det er ikke det med at sånn er situasjonen i Norge og at vi ikke kan. Men det har noe med å satse på prosjekter å gjøre og utvikle dem riktig, produsere dem riktig, ta vare på dem, oppdra dem. Altså, en film er dette barn som skal forløses først, ideen, manuskriptet, og så skal du gi deg en skikkelig oppdragelse og få det til å stå på egne beinet. Og dette her er en jobb som har med manuskript, story, manuskript og producer å gjøre. Og drive det frem. Og hjelpe regissøren til å fortelle historien. Men klart når historien ikke er der, hvis det er en film som bare er til for å gjenspeile opphavsmannens eget selvbilde, så er det veldig vanskelig å få et stort publikum i tale. Jeg tror det er mulig å kombinere underholdning og appell til store publikumsgrupper med personlig visitkort, for å si det sånn. En signatur, en personlig overlevering. Nei, først og fremst er det jo Samsuns fingeravtrykk, for det er en elevert ukebladroman fortalt av en mester. Altså, det er den lille forskjellen fra en god ukebladroman til den som er fortalt av en som virkelig er en stor kunstner. Og jeg synes det ligger i karaktertegningen og i dialogen og i det som kommer fra Hamsun, da.
Så jeg har jo forsøkt å hente ut altså, strømmen, spenningen mellom menneskene, mellom personene, i blikkene, i skuespillerne. Lagt alt hovedvekt på å jobbe med skuespillerne. At disse menneskene som er oppe på lærheten skal være mennesker som vi både forstår og liker og lever med og føler med og engasjerer oss i. Ove? Jeg arbeider. Du sitter bare her og laborerer bort vettet ditt. Når du ikke synger for pikene. Vi kunne krype langs jorden av skam. Det er så avsindig fin akustikk i den fabrikken. Jeg arbeider. Hva gjør du å oppfunne nå da? Det er et festklim som er så kraftig at det eksploderer. Du skulle la Guds skaperverk være i fred, står det er, Rolandsen. Gud var en usel oppfinner. Jeg må bare hjelpe han litt, her og der. Hva du har gjort med hånden din? Jeg sa jo det nettopp. Limet eksploderte. Hvem er det som har bandasjert deg? Det har frøken Elise gjort. Med sine egne hender. Elise Mack? Du skal bare ikke tro noe. Jeg har forresten sluttet å smake. Bare så du vet det. Jeg vil ikke gå der lenger, så. Det er til pass for ham. Det har aldri vært noe galt med norsk, men hvis du setter folk til å si dumme ting, så blir det dumt uansett hvilket språk man sier det på. Bare på amerikansk er man vant til å høre så mange dumme ting på amerikansk, så man kjøper det litt raskere, tror jeg. Men altså, norske skuespillere er kjent for å være dårlige på film. Det har ikke noen ting med norske skuespillere å gjøre. Det er først og fremst er det regissørens ansvar. Enten så har du satset på feil manuskript, på et materiale som ikke er godt nok, eller så har du besatt filmen din med feil skuespiller. Det er ikke skuespillernes skyld. Ikke sant? Eller så har du ikke evnen til å kommunisere og hjelpe deg. Altså, skuespillere må ha ro, trygghet, de må ha stimulans, de klære av seg foran kameraet eller på scenen hver dag. De må ha støtte, de må ha trygghet og de må ha hjelp. Det er en helt naturlig prosess mellom instruktør og skuespillere. Hvis man ikke har de forutsetningene til dette, så vil skuespillere alltid bli dårlige. Da vil de bli engstelige, da vil de låse seg, så vil de lukke seg, og så vil de ikke gi, så vil de forsvare seg. Og det er helt, altså helt naturlig lov. Det skjer på teater, på film stadigvæk. Og det er klart at de beste norske teaterinstruktørene, de setter opp Shakespeare, de setter opp Ibsen, de setter opp Strindberg, hva du vet. De jobber med det beste forelegget i verdenslitteraturen, og laver glimrende teaterforestillinger, enten det er Paul Bang Hansen, eller Kjetil Bang Hansen, eller det er Stein Winge, eller Paul Ørkeberg, hvem som helst. Og de jobber med klassisk materiale. Stein Winge skriver ikke manuskriptene sine selv. Det er det vi holder på med i Norge veldig mye, at alle skal skrive sine egne små manuskripter og historier, som da er helt egentlig uvesentlige ting, altså. Dette her er både en kunstart og et fag, dette å skrive gode historier. Og det å skrive det for film er både en disiplin, et håndverk og en dikterisk evne. Jeg synes at Lars Saabye er en av de få i Norge som både har dikterisk evne og er en veldig, veldig god forteller som litteratur, altså som skjønnlitterær forfatter. Men han har lært seg hva som er vilkårene og hva som er liksom parametrene for filmmanuskriptet. Hva som skiller det fra boken. Så han har gått inn og studert dette som fag og arbeidet med det. Klart når han da kommer opp med en sånn tekst som det, så er det jo mye, mye, da er jobben veldig mye lettere for meg. For det handler ikke om å gjøre plastisk kirurgi, altså om å skjule alle skavankene og dekke det til, men å forsøke å hente ut det som er av kvalitet i materialet, i personen, i konflikten, i karakterenes utvikling. Og det er de tingene du kan. Ja, og der kan jeg legge inn mitt temperament. I måten bildene tas på, i måten skuespillerne blir instruert på, i bruken av musikk, i valget av å klippe fra det bildet der og ikke der, altså hvor du vektlegger, hva du forteller. Jeg opplever min oppgave som å fortolke. Ikke å skape verket, ikke å unnfange historien, men å fortolke den. Det er, synes jeg er oppgave stor nok for meg i hvert fall. Ja, nå er jeg med på, altså manuskriptet skrives jo da i dette tilfellet her av Lars Saabye Christensen. Mens jeg jobber jo veldig mye med han på, altså, det som på norsk heter story editing. Altså,
etter altså disponere materialet, ikke sant? Altså finne vendepunkter, dramatiske høydepunkter og bygge det opp med altså med ja, fortette det da. Jeg jobber veldig mye med ham uten at jeg skriver noe ting, så snakker vi veldig mye om materialet som enheter, som handlingsenheter opp mot hverandre. Altså det er jo et byggverk, en dramaturgisk, kan du si, struktur. Vi jobber veldig mye sammen på det. Når jeg har gjort det, så skriver jo han flere versjoner, og når endelig manuskriptet foreligger, så er det det vi filmer. Da filmer vi ikke noe annet. For det er det partituret da, for å si det sånn. Og så tegner jeg mine storyboards, så jeg gjør jo det da sammen med en tegner. Og sist når Petter og tegneren og jeg var borte i 10 dager i Italia, jeg tegner 1000 bilder, som er alle bildene i filmen. Og 75% av de bildene vi har tegnet er det filmen dere har sett i dag. Hvordan ser du ut fra møten de bildene, og tenkte du de Italia stemte de veldig godt overens med ja. Bilder du har i fantasien? Ja, altså... Men nå er det, jeg er sånn, andre laver improviserer og får til utmerket resultat på en annen måte, så det er bare metode. Men jeg tegner, og så laver jeg det jeg tegner. Det gjør jeg alltid. Jeg laver film hele året, og det gjør jeg alltid det. Og det blir noen få prosents avvik, men det ser nesten alltid likt ut. Så prosessen er når jeg tegner, jeg lager filmen første gang jeg jobber med tegnebordet. For der er første skapning av filmen her. Det er en måte å arbeide på bare, som jeg trives veldig godt med da. Ja, men jeg synes det er den eneste måten å jobbe på. Når du først er i gang med opptak, så kan du ikke leke, altså du kan ikke leke fram film på setet. Det må du ha gjort på forhånd, på tegnebordet, hvor du kan... Der kan du bruke flere millioner uten... Altså der kan du holde på, dra det fram tilbake og hive litt kjøpetasse, altså. Det kan du ikke når du filmer. Bare nødt til å gjøre akkurat det, ellers så sprekker alt. Skuespillerne. Det er alltid rom for dem innenfor scenen til å tilføre og leke. Men er det noen skuespillere elsker, så er det hvite. At det er en som vet hva skal vi gjøre nå? Og hvor vi skal. Og du er et tusen av metaforer, du er kaptein, du skal dit, du er dirigent, og du har orkester, altså det kan bruke en masse metaforer, men det er det her. Altså det er mye sånn hokus pokus rundt film, at det er noen mystiske, uformelige kunstting. Film er kunst i det øyeblikket alle komponentene går opp i et større hele, og er noe mer enn summen av sine enkelte bestanddeler. At du har en opplevelse som er noe mer enn bare at det er fin fotografering av gode skuespillere, og så videre, og så videre. Det skjer av og til. Så kommer kunsten på besøk, og så er man kjempeglad. Kan man aldri forutse, man kan tro man kan det, men det kan man ikke. Film er helt fysisk håndverk. Men man kan altså ha sannsynlighetsgrad for å på en måte oppnå kunstneriske øyeblikk. Det vokser jo proporsjonalt med at det er talentfulle mennesker med, og at man behersker faget, da. Men jeg tror det er veldig viktig å ha det klart for seg. Og manuskript er et fag. Regi er et fag, foto, å være producer er et fag, akkurat som det å være forlegger er et fag. Han er forleggeren, og jeg er dirigenten for orkestret, altså... Det blir en syntese av alle disse... Ja, det er det, altså film er industri, møter poesi. Og... det koster 20 millioner kroner, så må du vite hvor du skal, og når du skal nå det målet. For ellers så bruker du masse penger som skal opp der, men som ender der, i stedet. Får ni inte plats vid en större station, Rolandsen? Jag förstår, de vill ha mig bort. Jag menar inte så. Till att jag ser att den kjolen gör dem ända vackrare. Det blir inte sint. Kapten Henriksen har skickat den till mig. Nu vill jag sända ett telegram till honom. Till kapten Henriksen. Det danska Västindien Shipping Company i Köpenhamn. Skriv att han är väntad. Är det allt som ska stå? Vad menar ni? Ni sa det ju själv att det är en usel och liten telegrafstation. Och jag är en usel och liten telegrafist. Och snart är telegrammen så kort att man kan ropa dem ut av vindu istället. Så ni pratar idag. Kanske jag ska skriva till min förlovade, kapten Henriksen. Går det med handen? Jo tack, den håller mig våken om nätterna. Men håller ju nästan på att ramla av. Handen? Nej, bandagen.
Den skulle jag byta för länge sen. Då skriver jag min förlovade. Eller kanske min älskade. Ja, jag har varit i Norrland 3-4 gånger för vi började att tegna. Ta bilder, för man har en grundläggande idé när man skriver en sekvens. Har man en idé om hur man har lust att göra den scenen, den sekvensen. Vilka elementer. Och så är man intuitivt på jakt. Man är på befaring och ser på upptagsstället. Hur den idén är möjlig att genomföra. Om man har de och de elementen till stede, så söker man efter de elementen. Om man inte finner de, så måste man då finna andra, så man revurdera den tanken, idén man hade. Och när man har allt det här, vi hade med massa bilder, massa material ned, då har vi det vi trenger till att börja och sätta filmen samman i form av bilder och tegninger. Och så självklart är det en procentmargin, kanske 15, kanske 25%, hvor man då avviker för det plötsligt kom solen och plötsligt var det blev det viktigare än det, för det trots allt är levande människor vi arbetar med hela tiden. Det är inte maskiner. Men det är alltså som sagt att det är kryssningsfältet mellan maskinerna, mellan industriaspekten. Och det är alltså vi har 35 kanske 50 människor som jobbar sammen och lager film, ikke sant? Noen löper med rökmaskiner, andra står med en kabel och en lampa, ikke sant? Det är väldigt kalla jobber till synes att det är väldigt alltså okunstneriska fysiska kalla slitsomme jobber. Men när det här är satt sammen riktigt så blir det ju något annat. Ja, jag försökt, det kan ju inte, det må ju vara enkelt publikummer ta och förhålla sig till individuellt. Vi har ju försökt i alla fall att bevisst tona ned det upplagt vackra, alltså som är vackert per se, alltså solnedgångar och fåglar och fiskegäll och Nord-Norge och allt det som är postkort och väldigt vackert. Tidskolorit, århundradeskifte, kostymeball och sånt. Det tonade väldigt mycket ned, även om det fremdeles är synlig. Vi ligger alltså 2/3 av filmen så ligger vi såna bilder på skuespillerne. Koncentrerat oss om att tona ned alltså fiskegarn och vadmel och tönner, silletönner och Nord-Norge liksom. För det är så upplagt att det kan man benytta sig av, men det är inte folkelivsskildring det här är. Även om det tre fram i bakgrunden, det är ju först och främst karaktär drama där inne, alltså jag har ett lustspel på något sätt, men ja. Det handlar om människorna, om personerna och inte om hur det var att bo i Nord-Norge runt århundradeskiftet. Det är viktigt och där ligger, så hoppas jag, nyckeln till att det blir tidlöst, att de personerna inte blir morsomme för så rare de var för 100 år sedan, men att det blir karaktärer som vi identifierar oss med och följer för och följer medynk för eller glädje med eller och så vidare. De har gjort en uppfinnelse. Vad står det där i telegrammet? Ja, det står att de ska sända någon prover till Hamburg. Det kostar 300 daler. 300 daler? Mm. Åh, det visste jag. De har alltså öppnat ett nytt fiskelim. Ja. Fiskelim. Hur är det att komma till denna plätt på jorden? Jag menar dock som är vant till större överflod. Ja. Mack driver oss med fiskelim. Ja. Ja, han Mack. Ser han går med rött mavebälte. Så är det bara för att han har ett mavonde. Det är högsta motor på kisten nu. Han går med rött mavebälte. Och skor som knirke. Skor som knirke. Skor som knirke. Jomfru van Loos vill bli stolt av det. Nävn inte hennes namn. Jag måste inte följa mig hem, jag måste gå alene. Nej då, alltså det är helt klart skuespelet liker inte att låta sig styra sån, men det är klart att på film och teater är två olika ting. För att på film så har skuespelaren mycket, mycket mindre kontroll med det ändliga uttrycket de har på film. Och det vet de, och det är en kännsgärning. Och det är inte något som är i skuespelarens disfavör egentligen, men det är en helt annat medium. Så jag vill sitta och jobba med och klippa filmen och förskjuta skuespelarens, alltså performance i förhåll till vad historien kräver. Och något som inte var tänkt att vara så viktigt har blivit viktigare. Alltså vi sitter och kontrollerar alla, som instruktör sitter och kontrollerar alla komponenterna, och skuespelaren är trots allt en väldigt viktig komponent, men det är en komponent av många andra.
Mens på teatret er det skuespilleren først og fremst hele tiden. Og i det øyeblikket skuespilleren har blitt ferdig instruert av sin instruktør, og de har hatt premiere, så kan skuespilleren gå tilbake og gjøre akkurat de samme manerene som regissøren forsøkte å bli kvitt i de 6 ukene som gikk forut. Fordi man har kontroll over sitt eget uttrykk. På film vet de, og de må stole på at kapteinen har rett. Fordi skuespillere har lyst til å gi alt de har og vise hva de kan og gjøre ting som kanskje ikke er riktig i alle sammenheng i forhold til hvor du er i historien og hvilke andre roller som er viktige. Og på film er det som veldig ofte nok å tenke uttrykket. Hvis du er en skuespiller så har du et finstemt instrument, og tenker du uttrykket så er det uttrykket allerede gjennom lerretet og til publikum, og spiller du uttrykket så er det på teater. Det finnes nesten ingen grenser for hva du kan leie hos Hillevåg Elektrodiesel på Forus. Hillevåg Elektrodiesel, de har en av Europas største utleieparker. Hillevåg Elektrodiesel finner du vis-à-vis Agrofedes slakteri på Forus. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro. Kvett elbil får du hos PO Executive AS på Grannes Sletta. Telefon 04 65 51 76. PO Executive AS, godkjent elbilforhandler. Elbilen, elbilen, billig og god. Elbilen, elbilen, miljøvennlig må du tro. Flying away on an ocean of power. Take me to places that I've never been. Fly me away through the shine and shower. It's Yamaha. Light up the performance, show me the best. Second to none is ahead of the rest. Excitement and power wherever you are. Give me a thrill, my Yamaha. Nå har 93-modellen kommet til motorhuset i Sandnes. God kveld. Vi skal først i sendingen til Falun, for der tok Norge mer gull i dag. Og det var stor dramatikk da Bjørn Dæhlie nok en gang tok en gullmedalje i dette ski-VM. På mennenes 15 kilometer jaktstart måtte det målfoto til for å avgjøre at Dæhlie vant foran Vladimir Smirnov fra Kasakhstan. Smirnov ble først utropt som vinner, og han leverte inn 2 protester på avgjørelsen som ga Dæhlie gullet, men begge ble avvist. Silvio Fauner fra Italia slo Vegard Ulvang i spurtoppgjøret om bronsemedaljen. Terje Langli ble nummer 5 og Christer Sørgaard nummer 10. Fiskeriminister Jan Henry T. Olsen sier Norge vurderer å innføre minstepriser på fisk som importeres til Norge. Han sier også at for å sikre stabile priser...